Klokka litt over ti. Mikkel sover enda. Han sovna halv ni i går og sov til halv sju. Og så fikk han mat, og så sovna han igjen, og nå sover han enda. Så når han våkner, så skal han få mat og klær, selvfølgelig. Og så skal vi av gårde til Pia en liten tur. For vi skal ha henne tilbake hit igjen etterpå, for det blir middag med mamma og Pia i dag istedenfor i morgen. Så ja. Det blir ikke koselig. Så, men da må vi bare vente på at han lille gutt skal våkne, da. Så ja. Vet ikke hva jeg skal gjøre fram til. Jeg skal finne fram klærne han skal ha på seg, i hvert fall. I dag har Mikkel på seg et veldig søtt løveantrekk fra Hense Marit. Ja! Og det er da løve på, og så er det shorts. Og så vinner bein, og så vinner bein. God morgen. Det er ikke helt morgen. Jeg har vært i dusjen. Guro har kommet, for vi skulle filme en liten bit av en video som vi nå har gjort. Vi bare venter på at det skal bli ferdig med å steke. Mikkel sitter og får litt mat, men jeg tror han synes det er fryktelig varmt her, så han er ikke sånn kjempefornøyd, men nå virker det som han har det veldig bra igjen. I hvert fall bedre enn han hadde i stad. Så vi skal kjøre av gårde til Guro og Petter etterpå. Vi skal spise middag med mamma i dag istedenfor i morgen. Pluss at mamma har fått første sprøyta si i dag, så det skal bli spennende å høre hva hun syns om det. Men nå venter vi bare på at det jobben skal bli ferdig. Klokka ringer om 40 sekunder, og så kanskje det er ferdig da. Eller så får vi gi det litt lengre tid. Vi sitter ute i paviljongen, og Pia sitter og mater Mikkel, som dere ser. En stykk liten gutt som er der. Han har tatt seg en liten lur i vippestolen. Og her sitter mormor, som har passa på. Hei. Du har tatt sprøyte i dag, mamma. Hvordan syns du det gikk? Første dose i dag. Ja. Ja, nei, det gikk kjempefint. Og det er jo så flott ut på ryggen der. Mm. Altså, det er så logistikk. Du kan ikke gjøre feil. Du kan ikke gå feil. De smiler, og de er så hyggelige. Og jeg er ikke glad i sprøyter. Det vet de fleste. Mm. Men det var ingenting å grue seg for. Nei. For maken. Det tok Altså, om det tok tre sekunder, tror jeg. Ja, altså, det tar jo ikke lang tid. Blunker du, så har du gått glipp av det, på en måte. Ja, så nei, jeg må si at jeg var veldig, veldig fornøyd. Jeg har vondt i armen nå. Syns ikke det er så deilig nå. Vondt, eller verker det? Altså sånn vondt-vondt? Merker du det hele tiden? Og, oi, stakk det meg noe på øyet. Nei, og det verker hele tiden. Ja. Og så får jeg ikke armen mer enn opp hit. Nei, for det, sånn hadde jeg og Guro, men jeg hadde ikke sånn verking hele tiden. Jo, det verker. Men vi har også fått forskjellig sprøyte. Ja. Ja. Jeg har fått, hva heter det, Moderna? Er det ikke det? Jo. Og vi fikk jo Pfizer, så det er liksom, det kan være at det er forskjeller der, da. Hvem vet? Heller du den dippen uten? Det gikk fint, det. Klokka er 10:10. Vi har kjørt til mamma. Guro må ha bensin. Jeg må ha diesel for å være nøyaktig. For å være nøyaktig, så må det være diesel. Vi har hatt en veldig, veldig koselig dag i dag. Vi har bare ikke blogga så veldig mye. For det har ikke nødvendigvis skjedd så fryktelig mye heller. Men det har mer vært liksom bare det at vi har vært sammen og kosa oss. Og så kom mamma på middag, og vi har bare sittet og prata og nei, hatt en veldig koselig dag. Innimellom så blir dagene sånn som det her, og at det bare er ikke så veldig mye å vlogge. Og da blir vloggene litt korte, men det er lov. Vi tar oss litt tid for oss selv eller sammen med andre innimellom. Og det har vært en sånn dag i dag. Men nå skal Guro bare, som sagt, fylle litt diesel, og så drar vi hjem. Au! Ikke, det var virkelig ikke au i det hele tatt. Jeg har ikke forberedt meg. Hun har ikke forberedt seg. Ser hun. Stå og fylle. Sånn, ja. Og så hvis jeg bare skjønner hvordan han ja. Hun kan fylle bensin. Home sweet home. I morgen så skal jeg tilbake til Guro og Petter, for da skal jeg sove der. For jeg og Guro skal jo bake til bursdagsfeiringa som vi skal ha for Aurora.
Og, altså, vi skal ikke ha for altså, nei, da, skal vi skal i bursdagsferie. Ja, det er det jeg prøver å si. Så vi skulle liksom arrangere bursdagen hennes? Nei, det skal vi ikke. Vi skal bare bake kaka. Så vi skal bake noe i morgen, og så skal vi bake noe på søndagen før bursdagen. Men derfor så fant vi ut at det var bare lettere hvis jeg sov hos Guro og Petter, for da kan vi begynne litt tidlig på søndagen. For det er ikke bare bare å lage denne fylte kaka. Vi kommer til å ha litt å gjøre, faktisk. Men jeg er glad vi lagde den en gang og prøvde, fordi at vi lærte av det. Ja, så... men jeg har også lært. Jeg har også lovt at vi skal liksom vise frem litt mer sånne detaljer, hvordan vi lager kaka og sånn på søndagen. Ja, men da skal vi gjøre det, for vi vlogget ikke så mye av det på forrige gang vi lagde den, men da skal vi gjøre det på søndag. Mm. Så dere får se litt mer da. Men det skal bli spennende. Men da ses vi i hvert fall i morgen, og så håper jeg dere har hatt en fin fredag, og at dere får en fin helg, og så snakkes vi i morgen.